Tidligere denne uken spyttet Hans Wilhelm Steinfeld på direkten, så det så ut som om han spyttet på USA-korrespondent Gro Holm. La oss ta en titt på det. Blir ny generalsekretær i NATO. Vi skal til Berlin, Washington og Moskva. Og Gro Holm, hva Steinfeld, nå gjorde du det igjen. Hva er det du driver med? Ja, det var bare en ekkel russisk vodka-tyggegummi som jeg ikke klarte å ha i kjeften lenger. Jeg orker ikke ha en sånn en vond smak i munnen. Måtte bare få det vekk min eneste gang. Gro Holm, hva tenker du om dette? Blir du støtt når det ser ut som han spytter på deg? Slett ikke. Dette minner ganske mye om da Barack Obama i 2013 fikk kritikk for å ha... Steinfeld, hva er det du driver med? Hva driver du med? Jeg skulle bare skylle ut den vonde smaken i munnen med litt Mentos og Coca-Cola. Men så skjer det jo en kjemisk reaksjon i kjeften på meg, så munnen revner og jeg spyr ut som kanonene på Navarone. Beklager, Gro. Hva var det du skulle si? Det går fint. Det minner meg om da Barack Obama i 2013. Steinfeld, nå spyr du helt til Washington. Tusen takk. For NRK i Moskva, Hans Wilhelm Steinfeld! Gro Holm, Washington. Takk til deg, Hans Wilhelm Steinfeld i Moskva!